Jeg sier noen ganger at det å være mamma og pappa til et barn med så store hjelpebehov, det er som et maratonløp livet ut. I Anders så ser jeg ikke at han er bevisst sin egen begrensning, han lever livet fullt ut. Hun er nå uvitende om sin egen tilstand. Og noen ganger så tenker jeg at det er helt ok. Det er helt ok. Diagnosen alvorlig psykisk utviklingshemming rammer enda færre personer enn diagnosen moderat psykisk utviklingshemming. Og det er da snakk om veldig betydelige forståelsesvansker, betydelige lærevansker, betydelige vansker med å kommunisere, og ofte så har de også betydelige motoriske utfordringer. I større grad har de også tilleggsvansker. Man ser jo at veldig mange har tilleggsproblematikk som for eksempel epilepsi, autisme, blindhet for eksempel, døvhet og så videre. Amalie er en ungdom på 22 år. Amalie hun er født med et syndrom som heter Varkanis syndrom. Da Amalie var født, så visste vi om at Amalie var Amalie. Allerede i uke 18 av svangerskapet så fikk jeg vite at vi kom til å få en jente som mest sannsynlig hadde kom til å dø i løpet av svangerskapet. Dersom hun overlevde, så ville hun bli sterkt multifunksjonshemmet. Så vi ble jo da stilt overfor et umenneskelig valg. For min del og vår del så ville vi gi henne en sjanse, og den sjansen har hun tatt vare på, til de grader. Før hun ble født faktisk, fikk noen indikasjoner på at det var en guttunge som det var noe spesielt med. Først og fremst fordi at vi fikk beskjed om at han hadde en klumpfot. Og det var jo en viss nervøsitet rundt akkurat det. Og så ble han født med ikke bare klumpfot, men han hadde innadroterte hender. Anders utviklet seg ganske sakte. Var slapp i muskulatur og sånne ting. Med 1 års alder så møtte vi en av genetikerne på sykehuset som konstaterte at det var leit med denne senutviklingen til sønnen. Han har en åpenbar utviklingshemming. Fremfor alt så tar det veldig mye tid å ha et barn med utviklingshemming og autisme og Tourettes syndrom. Han er voksen nå, men da han var barn så kunne jeg ikke bare ha ham. Han lekte ikke sånn fint som andre barn leker. Han måtte ha oppfølging nesten hele tiden, og sånn er det fortsatt i dag. Det gir jo seg utslag i at hun ikke har noe talespråk. Og er sterkt multifunksjonshemmet og er avhengig av å ha hjelp gjennom hele dagliglivet til all forflytning. Og hun trenger gode personer rundt seg som kan hjelpe henne gjennom hverdagen. En del av hans mentale utfordringer er jo at hjernen går litt på, jeg skal ikke si, han går ikke på høyre, han går veldig sakte. Hvis du skal sammenligne det sånn billedlig, så er det hjernen som en sti som har, for vanlige folk så er det mange stier. Anders har ganske få stier som er lite opptråkket, og derfor så betyr det at han må ha kraftig stimuli for at det skal være artig. Karuseller, action i form av å kjøre ski i stor hastighet, faktisk kortere enn det pappa klarer. Sånne ting synes han er utrolig artig, vind i håret, og stor livsglede. Så har vi den kanskje mest alvorlige graden av psykisk utviklingshemming, og den heter dyp psykisk utviklingshemming. Den diagnosen vil ligne ganske mye på alvorlig i prinsippet. Det er vanskelig å skille dem fra hverandre. Det var litt sånn hurra for vår familie, at vi fikk forklart hvorfor Anders var som han var.
Det som var klart, er at da har Anders en dyp eller alvorlig utviklingshemming, sannsynligvis innenfor kategorien dyp. Forventer at han har når han er 18 års alder, kan skje på 1 års stadie kognitivt. Det betyr jo ikke at han er en guttunge som er en 1-åring. På mange måter så er han veldig aldersadekvat. Han er sjalu, han er oppmerksomhetssyk, sosial, glad. Amalie jeg vil si, har en grad av utviklingshemming mellom alvorlig og dyp. Noen ganger så tenker jeg nok at hun er en dyp psykisk utviklingshemming, mens andre ganger er det mer alvorlig. Ved dyp psykisk utviklingshemming så er det svært ofte at det finnes tydelige skader på hjernen eller hele sentralnervesystemet. Ofte så kan det være blindhet og døvstumhet og epilepsi. Og det er ofte sånn at personen sitter i rullestol. Et eksempel på det å ikke klare å gjøre seg forstått, det er jo blant annet når hun er syk. Vi ser at hun ikke har det bra, vi ser det er noe som plager henne, men vi vet ikke hva. Og det er forferdelig sårt. Nå når jeg gjennom 22 år så har jo jeg lært meg hvordan jeg skal finne ut hva det er som plager henne. Noen ganger så tror jeg vi har vel utviklet sanser, både syn, hørsel og lukt. Så gjør at jeg klarer å bedømme hva det kan være, og klarer å se det. Men det går 22 år, og jeg har brukt 22 år på å lære det. Sånn at hvis at hun kunne klart selv å kommunisert en del av vanskene hun har gjennom hverdagen, så har det vært utrolig godt. Både ved diagnosen alvorlig psykisk utviklingshemming og dyp psykisk utviklingshemming, så er evnen til å kommunisere med språk veldig begrenset. Noen kan lære seg tegn, for eksempel tegn til tale, og kan gjøre seg forstått med det, men mange vil ikke kunne bruke noen som helst form for god kommunikasjon, og vil ha det som sin aller største utfordring gjennom hele livet. Ja, Anders er jo guttunge som er uten et verbalspråk. Han har ganske sterke uttrykk, men det er utfordrende å skjønne hva han vil. Han artikulerer seg jo med lyd og viser evne til sosial kontakt, at han gjerne vil ha folk til å komme bort til han klapper eller håndhilse og sånne ting. Men det er utfordrende å få til de få han til å forklare hvor er det vondt. Er det vondt i magen? Er han sulten? Sånn at vi lærer oss jo en del sånn basalt behov, som på mange måter så er den kommunikasjonen på et babynivå. Når det gjelder emosjonsregulering hos Amalie, så sier vi av og til at der er kun 2 stille hos Amalie. Og det er enten så er en veldig sint, eller så er en veldig happy. Og det Amalie gir veldig klart uttrykk for begge deler. Der er på en måte ingenting midt imellom. Noen ganger er det veldig greit, noen ganger er det ikke greit. Men hun gir veldig tydelig beskjed når hun er misfornøyd, og når hun ikke har det bra, og når hun helst vil være i fred, og når vi ser at nå er det nok, nå er vi ferdig. Hans språk er veldig begrenset. Men han klarer å si hva han vil til en stor grad. I det siste er jeg blitt veldig bevisst på når han går tur, at det er han som får velge hvilken vei han går. Men med de diagnosene så er det ikke så enkelt for ham å velge. Fordi han vil gjerne gå den veien han gikk sist. Fordi han er veldig styrt av regler og det han har gjort før. Så da går jeg bak ham og prøver å se veldig nøytral ut og ikke se til høyre eller venstre, sånn at det er faktisk han som velger om han går til høyre eller venstre. Og han har blitt veldig mye flinkere på å velge forskjellige turer etter at jeg ble flinkere på å tenke at det er han som skal velge.
Når det gjelder det med selvbestemmelse for Amalie, så er det et vanskelig tema. Litt fordi at vi fortsatt er litt den oppdragerrollen, i alle fall vi som foreldre. Og hun vet jo ikke sitt eget beste. Hun aner jo egentlig ikke at hun er den hun er. Hun er jo en livsnyter. Sånn at hele dagene går jo på at vi dessverre må bestemme over henne. Det er litt forskjellige ting som vi syns er viktig. Jeg syns det er viktig at de som jobber med ham skal skjønne, kunne kommunisere med ham, skjønne hva han sier, og det tar tid. Skjønne hva signalene hans betyr. Kunne sette grenser, kunne være forutsigbare. Gi ham forutsigbarhet. Ja, hvis du ikke hadde noen erfaring med å jobbe med sterkt psykisk utviklingshemmet eller multifunksjonshemmet, så hadde du nok ikke klart det. Amalie er en jente som er veldig krevende i forhold til hjelp. Og hun trenger personer med god kunnskap, men også mye erfaring. Og trenger også, jeg sier personer med varme hender, og det betyr personer som klarer å strekke seg litt lenger enn det en skal gjøre når en kanskje er på jobb. Vi bestemte oss for å få brukerstyrt personlig assistent. En skulle jo tro at det gikk over natta når det var rettighetsfestet. Så enkelt var det ikke. Jeg tror vi sendte inn søknaden i februar det ene året. Og året etter så hadde vi tilsatt assistenten. Anders har gjennom livet sitt møtt veldig mange mennesker. I skole og i barnehage og andre steder så er det forskjellige typer folk. Vi har vært veldig heldige med at vi treffer ikke, altså de som har vært tilsatt der har i stor grad vært personer som ikke bare har en jobb, men de har en dedikasjon. Vi må fortsatt bruke veldig mye tid og ressurser til å være sikker på at Amalie får det hun har rett til. Det må vi fortsatt, selv om hun er 22 år. Her er noen ting som er falt på plass og gjør at hun har en del rettigheter fordi hun er den hun er, og at hun på en måte har gått gjennom systemet i Trondheim kommune i så mange år, sånn at det kommer automatisk. Men like fullt det føler jeg noen ganger er på en måte et sånn minimumsnivå, og utover det så må vi på en måte stå på anke, eller at vi må finne ut av hvordan vi kan gjøre det. Eller sånn som vi opplever nå med dagtilbudet, at vi må ordne opp selv. Altså de fysiske rammene må være på plass, og da er det vi som ordner. Jeg lærte meg ganske tidlig et språk jeg ikke kunne. Jeg kaller det kommunalsk. Det er et sånt forvaltningsspråk som skal til for å få gode tjenester. Hadde jeg ikke vært i stand til å kunne lære meg det språket, kunne få gjennom en del av de rettighetene som ligger i lovverket i dag, så tror jeg nok jeg hadde gått til grunne.